dere, Stig Moen og Martin Iversen, velkommen hit til Pokerprat. Tusen hjertelig takk skal du ha. Hvordan har dere det? Jeg kan svare for meg selv og si at jeg har det helt strålende. Du, livet helt glimrende. Det ramlet av trappa I går og kan fortsatt gå på begge beina, så da det jo greit. Ja, og jeg sitter og lurer på hvordan det hadde vært hvis dere svarte for hverandre. Jo, jeg har flyttet fra det hølet jeg bodde før, som var Drammen, og så har jeg flyttet til Asker. Det en oppgradering deluxe, og så har jeg til og med fått meg samboer og trives veldig godt. Tatt opp nytt husbanklån også, så alt ganske greit. Livet helt strålende. Du vet, det vår, ute og jager damene. Har lyst til å bli mer som, Martin, kanskje få meg samboer. Så jeg har det veldig fint, takk. Veldig bra. Det synes jeg de klarte veldig bra. Men altså, dere kommenterer poker-NM, og dere har kommentert poker-NM I mange, mange år. Hvor mange år har dere kommentert? Det gøy. Det spennende på å høre deg svare på. Ja. Jeg og Martin har jo kommentert sammen da siden 2016 I Dublin, og jobbet vi jo litt med hverandre I andre sammenhengene før det også, I forhold til Radio Donker som tidligere var, hvor Martin var programleder og hadde veldig fine sendinger sammen med Magne Bø, men også der så hadde vi opptredende sammen. Men jeg har kommentert poker-NM siden 2011 I Riga. Det var første gang. Jeg hadde også studiosendinger fra Göteborg I 2007, men det var en litt annen setting. Men jeg og Martin, vi har kommentert sammen da fast siden 2016. Jeg husker godt den der grønne sofaen I Göteborg. Du hadde en grønn sofa der, eller? Ja, det stemmer det. Ja. At den var grønn husker jeg ikke, men jeg husker vi hadde Drillo der. Ja, jeg har en veldig god kompis som boblet turneringen I Göteborg. Og ble da halet opp, og han hater alt som av noe for å få oppmerksomhet, ble halet opp I den grønne sofaen for å gjøre et intervju, så at den sofaen grønn, det vet jeg godt. Ja, det var veldig ubehagelig også, jeg bare legge til det. Du husker jo også det, for du var jo involvert I de sendingene. Mm. Og da måtte vi jo ned, I og med at det ikke var lov til å filme inne på Casino Cosmoport, så måtte vi jo da rigge oss til I andre etasje, opp I et sånt kunstgalleri, hvor vi hadde studio. Og så måtte vi ned da og hente spillere, og gjerne da rett etter at de hadde røket ut fra finalebordet, det var jo ordentlig pest og plage for dem. Ja. Men, vi I Pokerprat kan ikke fordra sånne provisoriske løsninger på innspillinger. Men jeg husker en annen ting også. Jeg vet ikke om vi skal ta med det, men jeg husker hvordan jeg ble kjent med Martin. For det dette samme spilleren. Det samme spilleren? Som ble intervjuet i Göteborg. Ja, riktig. Det ganske artig, for jeg var jo der og jobbet. Det var I Nottingham. Jeg var der og jobbet for nettavisen for å skrive om NM. Og Martin kom bort til meg og spurte om jeg hadde lyst til å være med på en prank med kompisen hans. Og det hadde du jo. Det hadde jeg. Jeg var ikke, så jeg trengte ikke så lang betenkningstid på det. Og jeg gikk helhjertet innenfor det også. Fordi Martin ville gjerne, han fortalte at han hadde vunnet en del på nettet. Så han spurte om ikke jeg kunne intervjue han og være litt kjip I intervjuet. Så da, hva heter han? Morten? Ja, og så tok du med Paul Weaver. Ja. Som gikk rundt I ringen på bilder med blitz og sånt. Ja. Og jeg stilte først noen spørsmål om sånn suksessen hans på nett og sånt, og så gikk jeg rett over på skatteligning. Og svetten begynte å renne. Han var helt fra seg. Så det var min introduksjon til Martin. Han en god kompis, tenkte jeg da. Ja, og da ble du, da vil jeg si at da fikk du egentlig essensen av Martin ganske tidlig. Du ble kjent med Martin på ekte grunnlag. Du har hele tiden visst hvem jeg Men har dere hele tiden visst hvem hverandre var? Sånn. Nei, faktisk ikke hele tiden. Selv om begge to har jo vært med I Pokerny ganske lenge, så ble jeg vel ikke sånn ordentlig bevisst på Martin før da det nevnte Radio Donker startet opp da først da vi hadde vår første samtale. Ja, jeg visste hvem du var, fordi I Riga så husker jeg sendingene, jeg husker veldig godt at dere satt bort I hjørnet der. I tillegg så jeg og en del andre, vi var på TV-bordet på dag 1A, aller første levelet I Riga. Og da tenkte jeg, stakkars de gutta som kan sitte borti der og prøve å lage noe sebart ut av dette gør kjedelige pokergreiene vi driver med her. Så jeg visste godt hvem du var, men så har jo du også egen fanklubb, sånn I ettertid. Ja, fortell litt om det. Dere har hver deres fanklubb faktisk nå. Ja, det har Martin også fått fanklubb. Blir det bare delt utover en lav sko? Nei, jeg synes dere fortjener det begge to, jeg skal være helt ærlig. Ja. Jeg liker ikke, men... Altså, fanklubben min jo en parodi. Fanklubben til Stig jo ekte. Selv om det startet som en spøk, det også. Så jo fanklubben til Stig ekte, og der det vel... Er det 1300 og et eller annet medlemmer nå, da? Wow. Det ganske spennstig. Jeg medlem. Ja, jeg
Ja, og det nettopp det som tingen da. Altså, vi i pokermiljøet, og de som medlemmer fra pokermiljøet, det på en måte greit. Det en sånn intern spøk, og det altså, det jo bare gøy. Det litt morsomt. Det som pinlig, jo det at det ikke alle de 1300 som skjønner at dette en spøk. Men jeg protesterer, det ikke en spøk lenger. Nei, ok, feil å si spøk da. Det jo veldig hyggelig, og Paula som startet dette her, hun mener jo veldig vel, og det veldig koselig det, men det er akkurat den biten der at man har venner og familie som ikke følger poker, og som ikke skjønner hva greia det vel mer pinlig det de kanskje tenker, og det de tror, for min del. Ja, men det nok ikke så feil, de tenker vel ikke så feil da, du fortjener jo heder. Og nå har du fått hederspris også. Ja, det har du. Mm, det har jeg. Fortell, hvordan var det? Det var veldig uventet og veldig, altså hva skal jeg si, jeg var veldig udmyk i forhold til det, for det var jo Tore Hansen-prisen. Og spesielt da i år, i og med at vi mistet Tor i desember, så ble jeg kjenner, altså bare nå så får jeg ikke også ut av å snakke om det, så det var følelsesladet, særlig overrekkelsen da det skjedde. Mm. For jeg sto jo nede på gulvet under pokergallaen og bare skulle følge med på prisutdelingene til Alar og Cornelius, som Cornelius for årets nykommer, Alar for årets spiller. Og så begynte de da med Tor Hansen-prisen, og det kom altså helt uventet på. Så jeg hadde jo Daniel, jeg sto sammen med Daniel Nesbakken, og allerede da Finn Gnatt begynte å snakke om årets mottaker, så sto Daniel sånn, er deg, vet du. Jeg bare, ja, ikke sant, særlig, ja, skål. Og så etter hvert sånn, ja, det meg, vet du. Og det kom litt etter hvert, og når sånne ting kommer, når du på en måte skjønner det faktisk meg, så tenker du allikevel, nei, det er jo ikke det. Og jeg kan jo ikke begynne å smile nå, for det tingen, hvis det ikke meg, så det så innmari pinlig. Så... Men det var veldig stort å motta den prisen. Vel fortjent. Men jeg lurer litt på, hvordan vokste dere opp med sjetonger, og, altså poker og sånt? Var det sånn, eller var det veldig mye mer sånn amerikaner og kasin, eller sånn på hytta? Sjetonger i stedet for Lego? Bitterbygge stekker og sånt. Ja. Ja, men jeg synes det søtt at du sier sjetonger, for jeg tror du misforstår hvor gamle vi er. Fyrstykker da, unnskyld. Hvertfall min egen, så var det mynt. Ja, det var å veksle til seg kronestykker nok til å spille, og så spilte vi femkortspoker. Jeg var så gammel at jeg spilte poker med femøringer. Ja. Okay, ja. Jeg spilte poker med fyrstykker og femkort. Ja, og fyrstykker. Mm. For min del så var det faktisk altså farfaren min som lærte meg å spille poker. Femkortspoker, som var med. Så, hva skal jeg si? Hvor gammel kan jeg ha vært? Jeg hadde ikke begynt på skolen. Nei, hun er yngre. Jeg hadde ikke begynt på skolen enda. Å nei, du gæren! Jeg tidlig krakkes. Mm. Så bra. Det var et skritt opp for oss med å spille poker fra en eller annen som hadde lært et spill som heter 21, som jo ligner en del på blackjack. Det spilte vi ganske mye for sånne kronestykke ting. Og så noen som fant at, oi, det går an å få fem kort på hånda, se om de ligner på hverandre. Mm. Og så gjorde vi det en stund, og da slo jo street flush og litt sånn ymse da. Ja. Men det jo, jeg tror det henger sammen med, det jo sånn for de fleste som har kommet inn i pokermiljø og blitt en fast del av å spille mye poker generelt, så det jo den interessen for spill og utfordringer. Jeg husker jo, jeg begynte å spille sjakk da jeg var veldig, veldig ung, og faktisk konkurrerte litt da jeg var veldig ung. Mm. Altså Oslo-mesterskap og sånne ting. Og så ga det seg litt, men andre spill overtok. Så det har alltid vært en interessen for spill. Og når da poker fikk sitt store gjennombrudd, sånn 2003, da begynte det å dukke opp litt på TV, og da var det jo Hold'em. Og det spillet fascinerte meg umiddelbart, og det var der det hele startet, med å se på TV-sendinger, med internasjonale spillere og karakterer og alle de fantastiske figurerne som spilte poker, alt fra idrettsstjerner til disse gamle, altså Devilfish husker jeg jo veldig godt, Devilfish, han var jo en utrolig karakter som jeg også fikk æren av å møte og prate ganske mye med senere. Og den biten der, det var det som var så spennende og som var veldig fascinerende. Og så senere da å få lov til å faktisk lage pokersendinger, det jo enormt. Og det også faktisk det største komplimentet jeg får for meg, da, det som betyr mest for meg, hvis noen kommer bort til meg og sier, du vet hva, altså, jeg må bare si det, at jeg synes det så koselig å sitte og spille poker hjemme, grinde på nett, og høre på og ha sendingene ved siden av. For det der har jo jeg vært også. Jeg trålet jo nettet etter pokersendinger
før det egentlig var noen særlige pokersendinger å finne. Så fin, fin greie. Ja, nå er det Dublin og spiller noen cash-lag på kvelden eller noe, sånn at den stemmen din høres veldig kjent ut. Sånn fra langt tilbake til Radio Donkey, liksom. Jeg knapt gammel nok til å spille, og satt og hørte på kjeften din der. Det utrolig gøy å høre, altså. Men dere har jo veldig lange sendinger. 12 timer vel vanlig? Hvor mye krangler dere? Forbausende lite. Vet du, altså jeg kan, vi har aldri kranglet. Altså, jeg tror det en av de tingene jeg setter mest pris på med Stig, at Stig veldig i stand til å gi klare beskjed, og han i stand til å ta imot klare beskjed tilbake, uten at det blir noe dårlig stemning av det. Og Stig jobber jo med det å prate på TV som yrke, og kan gi meg en del ting der sånn, og noen ganger så har jeg en eller annen sterk mening tilbake, men så blir det aldri noe surmuling og noe sånn, altså vi kan være uenige, og så bare går vi videre i livet. Og det ikke så veldig mange som i stand til å gjøre det, og jeg tror det en av de største grunnene til at det ikke blir noe særlig friksjon. Mm. Dere kanskje hverandres drømmemakkere på den måten? Skal vi ikke la det så langt? Ok, hvis du ikke hadde hatt Martin og Stig, hvem hadde du hatt? Nei, men det er litt problemet nå da. Etter at Martin kom inn, så er det vanskelig å se for seg noe av det. Det er et godt svar, fordi når hun spurte, så følte jeg meg litt sånn som hvis noen skulle spurt dama mi, hvis du ikke skulle ligge med Martin, hvem skulle du ligge med da? Det var den følelsen jeg fikk. Ja, hva med deg da, Martin? Nei, altså... Du vil ligge med Stig fortsatt? Vi deler rom. Ja, men dette er viktig å få med seg, fordi jeg følger jo ganske mye på Twitter når vi holder på og sånt nå, og så har jo Stig fått den prisen nå. Det ikke alle som forstår hvor mye det krever å gjøre det Stig gjør. Fordi jeg sitter ved siden av det her, og så gjør jeg en del ting og prater litt innmellom og sånn, men Stig må være på hele tiden. Altså når et eller annet vi har snakket om noe annet, så skal Stig følge med på action. Vi skal holde på helt igjennom, jeg husker, ikke i fjor, men året før, så gikk fixed limit eventen noe så voldsomt langt. Og jeg satt og, ja skal vi se, nå skal jeg være våken og sånn, det går ikke. Og der sitter Stig og følger med på hvilke kort som dukker opp, og hvilken drag som er. Altså, det krever ekstremt mye mer enn det jeg gjør. Ja, jeg er veldig imponert, og synes dere er veldig dyktige. Og jeg tror dere har... Litt, man skal ikke overdrive for mye, da, men hvis vi tenker Tour de France og betydningen til Johan Kaggestad og Christian Påske, så er det veldig mye av kosen. Og for pokerfans så tror jeg mye av kosen som dere var inne på. Altså det er så hyggelig å sitte og høre på. Og dere er flinke til å velge ut, altså dere får med dere hendene. Så når det skjer noe som må snakkes om, så snakkes det om. Og når det ikke er det, så har dere andre ting å by på. Så... Ja, det er jo veldig viktig også, for jeg husker da vi streamet i gamle dager, da det bare var menigheten som satt og fulgte sendingene da på Donker og på nettavisen, så var det jo veldig mye fokus på det pokerfaglige, og det skal det også være fortsatt. Men det er viktig å huske på det at det vi driver med er ikke coaching, det er TV-underholdning, og spesielt med tanke på at stort sett de fleste, og de beste, de er jo i Dublin og spiller selv. Og det er jo, det høres kanskje litt rart ut, men det er jo ikke pokerspillerne vi egentlig lager TV for. Det er for de vanlige TV-seerne, for det er mye, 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 mye flere av dem. Du kan si sånn som TV2 sine sendinger, si det er 2000 spillere som spiller NM i Norge, men så har du alle de som da sitter hjemme og de som ser på, og når man har i snitt 30 000 seere, og på det meste, vi har jo passert 100 000 seere, da sier det seg selv at de færreste av de 100 000, de kan poker. Og hvis man da skal sitte og snakke om GTO og 3-bet-frekvens, så da går det over hodet på folk. Så man må prøve å gjøre det underholdende, men samtidig legge inn, ja, og enkelt, men samtidig også legge inn litt grann for de mer viderekommende. Og det er jo både jeg og Martin veldig klar over, at de beste, der har vi ikke noe å gi dem. Altså, vi kan ikke på en måte... Humor? Jo, ikke sant? Jo, det der er veldig flaks for meg, fordi hadde det ikke vært sånn, så hadde ikke jeg hatt den jobben her. Jeg er en bedre pokerspiller enn de aller fleste som ser på TV, men jeg er jo langt fra Norges beste pokerspiller, når vi skal liksom diskutere bet-sizing på 4-bet-type.
da kan ikke jeg levere noe til, til de til menigheter, som du kaller det, altså de som virkelig følger med på, på poker. Men det ikke det viktigste vi gjør heller. Nei, og de beste, de trenger ikke å bli fortalt hva de skal gjøre. De ser jo, det, altså jeg mener det jo langrennsløpere som kan sitte hjemme og være skadet og se på uten at de trenger å bli fortalt hvordan det skal bli godt på ski her. Og så det også det som viktig å huske på i forhold til hvis man en god pokerspiller, så må jo jeg og Martin også være litt pedagogiske. Og når det kommer til det, så betyr det med andre ord at vi kan ikke alltid snakke om den linja som ville vært optimal i forhold til GTO og sånne ting. Vi må snakke litt til seerne som skal lære noe, og det som med alt, altså man må lære å krabbe før man kan lære å gå, så må man lære å gå før man kan lære å løpe. Så selv om og et eksempel, dette her med at man skal forsvare storeblind, jo en ting som har, folk sier nå, ikke sant? Man skal forsvare storeblind med nesten alle hender, fordi det vil lønne seg. Og det riktig, hvis man vet nøyaktig hvordan man skal manøvrere etter flopp, på turn og på river. Men hvis du ikke helt sikker på det, og ikke vet helt hvilken linje du skal ta da, så vil det ikke være profitabelt å forsvare storeblind med nesten alle hender. For da vil du faktisk tape penger på det i lengden, og derfor må vi på en måte balansere dette her litt, og prøve å snakke altså, til også de som nybegynnere, eller også litt viderekommende, at vi må på en måte legge lista litt etter kunnskaps- og ferdighetsnivå. For hvis du begynner å snakke om de mest avanserte linjene, og si at det og det ville vært bedre, så det ikke sikkert at det ville vært bedre for alle de som ser på. Hvis vi trekker bare en kort sammenligning med idrett, da, fotball for eksempel, du kan bli inspirert av å sitte og se landslagsfotball, eller tippeliga-fotball, eller Premier League-fotball på TV. Men hvis du har lyst til å bli fotballspiller på et decent nivå, så må du ut og spille fotball. Du kan liksom ikke bare få med deg det på TV, og jeg tror det ganske sammenlignbart. Ja, men nå skal vi altså veldig snart til Dublin, alle sammen. Gleder dere det? Ja. Det så et dumt spørsmål. Ok, hvilke forventninger har dere til Dublin i altså, år? Ja, altså, det blir jo som å komme hjem. Ja. Altså, vi vet hva vi går til, og vi vet at det blir gøy, men fryktelig slitsomt. Og likevel så gjør vi det. Det er ikke noe annet vi heller vil gjøre. Når starter dere sendingen da? 6. Ja, starter lørdag 6. Da med fixed limit. Ja. Og da det 12 timers dager fra første stund, eller? Det omtrent det. Altså 12, jeg vil nesten si 12 pluss. Ja. For man vet jo aldri når man kommer til finaledager og finalebord, så vet man aldri hvor lang tid det tar. Ja. Så, hvor kan vi se det? Det kan man se på TV2 Sportskanalen og på TV2 Sumo. Når vi ikke sender på Sportskanalen, altså linjært, så vi å finne på Sumo hele tiden. Det blir bra. Ja, det blir så bra. Jeg gleder meg. Jeg også. Tusen takk for at dere kom. Tusen takk. Takk skal dere ha.